Det Jan Solli Storehøg, mitt navn Erik Lø, CEO i Nordic Management Institute, og Jan I dag CEO for et selskap som heter Cloud Names. Jobber med en rekke spennende ting, det skal vi garantert komme tilbake til. Og bakgrunnen for den lille praten som vi har her I dag, det da altså en samtale vi hadde på LinkedIn av alle ting. Din kommentar på min post om hva definisjonen på kultur. Der sto det dette har jeg noe erfaring med gjennom startup-selskapene. Kan ikke du fortelle litt om hva disse selskapene? Du har jo gjort litt. Ja, det kan du si. Mitt første selskap var jo startet mens jeg fremdeles var en stund på BI, Handelshøyskolen BI. Da introduserte vi PC-en til det norske markedet. Og vi solgte for 8 millioner første året, tredoblet og dobbelt omsetning I 7 strake år. Så du altså mannen som grunnen til at vi har PC? Ja, det vel kanskje å ta I litt. Men jeg opptatt av teknologiske vendepunkter, ny teknologi som har en sånn kraft til å forandre folks liv, og ikke minst da på jobb og privat. Og PC var jo definitivt et av de store teknologiske vendepunktene jeg har vært vitne til, hvor man nærmest over natten fikk tilgang på dataressurser som tidligere var de store bedriftene forunt. Så vi gikk jo I strupen på den tids helter, som var Norsk Data og Tikerdata og andre store norske dataselskaper. Og hvilket selskap hadde da? Det het Unique. Og det var jo, som jeg sa, det ble Norges raskest voksende bedrift uansett bransje. Den gangen var jo veldig mye en blanding av selvfølgelig hardt arbeid, men flaks, rett timing, teknologien ble introdusert. Så det veldig lett å se på det selvfølgelig I ettertid og forklare årsaken til den formidable suksessen Unique ble. Men jeg har sett det samme mønsteret gjenta seg. Så I de selskapene jeg har hatt glede av å jobbe med I mine 35 år som næringslivsleder, så har de jeg har lykkes best med å ha morsomst med. Det har jo alle vært selskaper hvor det har vært introdusert ny teknologi, med en kraft til å forandre hverdagen til folk flest. Og det har vært teknologiske vendepunkter som har fått stor betydning. Vi I noe sånt vendepunkt nå? Det som grunn til Cloud Names? Og... Ja, det som fascinasjonen min jo at tidligere så skjedde jo disse store vendepunktene med noen års mellomrom. Nå skjer de med noen måneder, sågar ukers mellomrom. Så jeg følger jo teknologier som for meg tidligere har vært science fiction, men som nå faktisk skjer, og som gjør jo at man mister pusten, nærmest. Så jeg tenker jo at som innovativt norsk teknologiselskap med ambisjoner internasjonalt, de som virkelig ligger fremst og følger med på teknologiendringene, de har jo fantastiske muligheter. Og vi gjennom en transformasjon, jeg vil påstå, som helt ulikt noe annet I menneskehetens historie. Så man sier jo at det har skjedd mer de siste 5 årene enn det har skjedd de siste 50. Jeg tenker jo at det vil skje mer de neste 5 månedene enn det har skjedd I hele menneskets historie, samme historie. Jeg leste for noen uker siden, så var det den første kunstig intelligens styrte nanoroboten I drift. Den endrer materieegenskaper ned på altså ned på atommolekylnivå, endrer materialets struktur og egenskaper. Og den kan gjøre det med materialer vi ikke aner finnes. Det høres jo hinsides ut. Hvor kilden på dette? Hvor har du funnet det? Jeg har jo gleden av jeg har funnet sikkert mange som kjenner en tjeneste, men den heter Smartboard. Den samler innhold fra all verdens kvalitetspublikasjoner. Og da oppretter du egne magasiner for områder du synes interessante. Og jeg tenker når jeg leser så mye om teknologi, så tenker jeg, nei, nå må jeg opprette et nytt magasin. Og så lager jeg dette Flipboard? Flipboard heter det. Så dessverre ikke noe norsk innhold ennå. Men der kan man da lage sine egne magasiner. Så har du en smart algoritme som gjør at den lager de forsidene som passer deg. Og jeg prøver å sette et par timer hver dag på å holde meg oppdatert på nye teknologier. Og det jo innenfor 12 områder jeg følger, hvor det skjer et vanvittig tempo dagen. Og det jo kvanteteknikk, en annen ting, kvanteteknologi, DNA-redigering. Det jo de 3 områdene som kanskje har vært mest science fiction. Men hvis vi går over til autonome kjøretøy, 3D-printing, kunstig intelligens som fellesnevner for alle, så skjer det jo ting som vanvittig spennende. Jeg merker jo allerede, altså, vi har noen ting til felles. Jeg så heldig at min Facebook-feed, den stappa full av vitenskapsmagasiner og ulike teknologimagasiner og så videre som poster nye videoer om hva de gjør av Boston, hva heter de? Disse menneskene med robotene. Hva heter de da?
Jo, Boston Dynamics, ikke sant? Vi må jo se på det, og alle som jobber i samme retningen som dem. Jeg fant jo en video, det er fascinerende, fordi for de fleste mennesker da, som ikke har handicap, så er jo det å gå veldig enkelt. Men det har jo vært en kjempeutfordring for roboter, å få en robot å gå, fordi da bruker man jo alle de egenskapene vi gjennom evolusjonen har tillært oss som mennesker. Men jeg tror det var Dynamics Robots, eller hva heter det? Boston Dynamics, ikke sant? Da fant jeg en videosnutt hvor de viser en robot som hopper opp esker fremover, snur seg og hopper baklengs salto. Og det er bare jeg så den, så tenkte jeg, svarte. Og folk er jo så vant til å se sånn på film. Men det er virkelig. Dette skjer i virkeligheten. Det er helt annen verden. Og den filmen la jeg ut på min LinkedIn-profil. Jeg tror den er vist 25 000 ganger nå. Så det er jo mange som får bakoversveis når de ser den, ikke sant? Så det er klart når du kobler dette med kunstig intelligens og funksjonelle operasjoner, altså ting som tidligere bare har vært menneskelig mulighet, det ser vi nå. Det skjer nå. Altså, vi skal egentlig snakke om noe helt annet. Men jeg får lyst til å snakke om dette, fordi det er jo mitt hjertebarn også. Ja, ikke sant? Og i sommer så ga jeg en utfordring på LinkedIn om å komme med anbefalinger til gode biografier. Og siden den gang så har jeg klart å knekke gjennom nå 17 bøker. Jeg synes det er helt fantastisk. Men en av de bøkene jeg leste, det var jo boken om selveste Elon Musk, selvfølgelig. Og altså, det å liksom prøve å gå i dybden på hvordan tenker de menneskene som drar denne revolusjonen som vi faktisk er i ferd med å se, en teknologisk revolusjon som er på tur inn. Vi er jo liksom i adventstiden vi nå av den digitale revolusjonen. Og det å se hva er det som ligger i bakhodet deres. Og det som kanskje ikke er overraskende, men var litt morsomt å lese, spesielt om Elon Musk. Han har jo dette selskapet SpaceX, mange kjenner jo fra Tesla. Men i SpaceX så har de hatt en sånn intern diskusjon, fordi folk har hatt litt lyst til å selge unna aksjer. Når skal vi gå på børs, og så videre. Og da hadde Elon Musk sendt ut et internt notat inn til alle i selskapet. Altså han sagt det at det blir ingen børsnotering på oss før Mars-plan er på plass. Så vi har jo mennesker med kjempestore ambisjoner og drømmer, og folk tenker at dette skal vi få til, som står her og pusher. I hvor stor grad tenker du at det har vært, er det det som er liksom grunnlaget for at vi ser det i den revolusjonen vi gjør, eller har vi bare kommet så langt? Hva tenker du? Det som er både interessant, spennende og også litt skremmende, det er jo at teknologiutviklingen nå drives frem av så mange enkeltstående initiativ, som hver for seg har til felles at de har som regel et mål om å gjøre noe til det gode for brukerne, eller menneskeheten, for å snakke litt svulstig da. Men summen av de enkelte tiltakene, spesielt tenker jeg da innen kunstig intelligens, gjør at vi kanskje ikke evner å ha oversikten som vært da. Men hvis vi går tilbake til litt mer jordnært oppstartsmiljø i Norge, så sier jeg at du starter jo i feil ende hvis du sier du har en idé fordi du vil tjene penger. Men hvis du har en god idé til å løse et problem som vil gjøre noe bedre for andre, så kommer pengene av seg selv. Så de grunnerne, når jeg ser til gründere jeg snakker med, som er flinke, og som jeg tenker de her kan klare det, så er det fordi de har et brennende engasjement om å løse et problem for andre. De har funnet en ny måte å gjøre ting bedre på. Og det er den primære drivkraften. Hvis de starter opp med jeg skal gjøre noe smart for å tjene masse penger, da lykkes de, noen gjør det, men da lykkes de kanskje sjelden. Ytterst få. Så den primære drivkraften er å finne noe som er bedre. Og det er jo det som er morsomt, at det er veldig mange som har en brennende drivkraft på å gjøre noe veldig smart og veldig bra, og vil løse et problem. Så mangler de kanskje de sidene ved det som skal til for å lykkes, nemlig å ha forretningsforståelse og alt det andre som ligger til som er grunnlag for å få det til da. Og her var vi inne på det som var årsaken til den kommentaren jeg gjorde til deg. For da jeg startet i sin tid, Unik, så var vi jo unge. Vi kunne jobbe døgnet rundt, bokstavelig talt. Alt vi ikke kunne vi lære oss. Og det var en energi, vi var fri fra de byrdene vi oppe i litt åra etter hvert har fått oss, som heter familie og hus og lån i banken. Det er jo begrensninger man gjerne ikke har så mye av i studiedagene. Så veldig mye ble synkronisert på at man hadde felles ståsted, felles referanseramme. Og som jeg nevnte for deg en tidligere anledning, så husker jeg jo at vi hadde en eldgammel mann i firmaet. Han var sågar amerikaner. Og han var jobben med 40 år, husker jeg. Og han så jo på som en virkelig gammel mann.
Så det, jeg ler litt av den. Men man trekker jo til seg den type mennesker. Hvis man en startup, ikke sant? Det jo helt naturlig at de som blir med i en startup, de har litt samme gener selv. Ja. Altså, den overgangen da, fra å ha et startup-miljø til å bli en ordentlig virksomhet, og vi må jo nesten kunne kalle det. Ja. Fordi det noe som skjer der, når vi ikke lenger jobber 24 timer i det og ringer hverandre klokka 5 på natta, og den ene reiser dit og den andre reiser dit, og det kommer noen barrierer opp, rett og slett, tror du ikke det? Noen som sperrer. Jeg husker, dette blir jo igjen sånn sett i retroperspektiv, men man snakker jo om at menneskeheten igjen gjennom evolusjonen, da, for å ta det store perspektivet, så evner jo vi å organisere oss i grupper på opp til 50 mennesker. Vi kan gjenkjenne og ha relasjon til inntil 50 mennesker. Og det tenkte jeg på, det var noe som skjedde i Unik da vi passerte 50 ansatte. Og det var jo nemlig at disse sosiale båndene og den gjensidige positive og kontrollerende, eller negative kontrollen som var nødvendig for å få ting til å fungere, vi var alle drevet av en kjempeentusiasme rundt prosjektet. Vi skulle være best, vi skulle bli størst, vi skulle være flinkest på alle områder. Vi skulle gjøre den beste mulige jobben. Det var lett å drive frem i et slags fellesskap, koblet med også at vi var unge og hadde samme referanserammer. Ikke sant? Etter hvert så begynte vi å ansette folk i funksjoner. Ikke sant? Vi begynte å ansette ledere fra utsiden i gåsøgne. Veldig mange av de første vi ansatte var jo venner av venner. Så hvis jeg husker jo en av de beste selgerne vi hadde, han kom fra Telemark, og han var en kompis som var utdannet lærer, men han hadde salgsgen i seg. Når han gikk god for sin kompis, så var det nok. Ikke sant? Men når du passerte rundt 50 ansatte, så var ikke det funket ikke lenger. Og jeg husker jo, det har jeg jo sett på i mine senere virksomheter, hvordan jeg har vært så vant til å jobbe med folk som har startup-genet, som er drevet av den motivasjonen av bare å få det til. Så når jeg møter ansatte som kan du si, ordinære ansatte, som er opptatt av regulert arbeidstid, overtidsbetaling, altså de vanlige rettigheter som ferie til og med fri i helgene. Så var det sånn, hva dette for noe? For det var så uvant, ikke sant? Hva gjorde du da? Altså, du ledet denne virksomheten her. Har du en kultur som på alle måter egentlig bygd rundt ett formål, og det å fortsette å bygge ditt selskap. Ja. Og så merker du en sånn type endring. Hva var det største som personlig for din del? Det vi gjorde var jo å profesjonalisere virksomheten ved at vi innså at de 5 som startet virksomheten, og de kan si de neste 5 ledere, altså den gruppen av, la oss si 10-12 personer som utgjorde på en måte den harde kjernen i selskapet da. Vi hadde på mange måter kanskje nådd vårt potensiale. Vi hadde jo lært fryktelig mye på veldig lang tid, veldig kort tid. Men innser at når vi nå skulle ekspandere, vi utvidet jo med 50 ansatte i Sverige, vi utvidet til å bli et nordisk selskap, så var vi avhengig av å få inn folk som hadde gjort dette før, og som hadde helt annen tyngde og erfaring. Vi kunne ikke gå fra å si at dette kan vi ikke noe om, så det må vi i hvert fall gjøre. Så vi får finne ut hvordan vi gjør det, og så vi må gjøre det veldig fort, hele tiden, til å si at vi må snakke med noen som faktisk har gjort det før, og vet hvordan det skal gjøres. Ja, sluttet dere i jobben da? Vi gjorde omrokeringer, og det var jo med blandede hell det, fordi det var også en erfaring da, at det å trekke inn folk som kom fra den kulturen, som var nemlig vant til ordnede arbeidsforhold, lønnsforhandlinger, betingelser, altså det en helt annen verden. Ja. Så det var en opplevelse det å oppdage at det fantes en slik verden da. Ikke sant. Når man som ekspansiv ung gründer for dette var helt utenfor for dere? Det var helt nytt. Ja. Sånn. Klipp! Ja, men sånn skjer. Nei, så det var den første kulturelle oppdagelsen jeg gjorde, at nå går vi fra å ha dette tette båndet, felles referanserammer. Utgangspunktet vårt var veldig likt. Vi ansatte folk vi kjente, eller noen som kjente, som gikk god for, og laget en kultur ut fra dette, til å innse at nå kan vi ikke lenger løpe fort og lære det vi ikke kan ved å finne ut av det, for veksten var så formidabel. Så vi må ansette noen som har gjort det før, og som kan mer enn oss. Vi har ikke tid til å finne ut av det på egen hånd. Og når vi da skulle gjøre det, så møtte vi den organiserte, ordinære, kalde arbeidstakeren. Og det var en helt annen verden, og det var veldig uvant. Og den krasjen som den kulturen traff den gamle kulturen med, det var interessante brytninger. Hva skjedde da? Kan ikke du... Du kan slå av lyden på telefonen, Jan, så det lettere for oss å filme. Det så mye å passe på om dagen. Så Jan, nå vi jo liksom fra startupkultur
startupkultur til corporate-kultur. Det dette skiftet vi snakker om. Altså, en kultur, den defineres ut ifra hvordan jeg opplever det, som måten vi tenker på, måten vi samhandler på, og måten vi kommuniserer på, altså måten vi opptrer på i hverdagen. Og de tingene, de påvirkes av det miljøet vi har rundt oss. Så når vi jobber med kultur, da jobber vi med rammefaktorer, og det er jo rammefaktorene deres som da endrer seg, ikke sant? Men det som på en måte verktøyet vi bruker når vi skal jobbe med kultur, eller om vi skal gjøre en endring, hva enn det vi skal gjøre, så er det jo mennesker, og da må vi snakke om ledelse. Og ledelse, det kommer vi på en måte ikke unna når vi er inne på dette temaet. Men dere gikk da altså fra å være en organisasjon hvor toppleder hadde muligheten til å kjenne absolutt alle ansatte. Hvordan klarte dere, eller klarte dere, å bevare den startup-spiriten gjennom den ekspansjonen? Dere gikk fra 50 til 150 på hvor lang tid? Jeg gjorde dette, vi var mange hundre ansatte underveis på 7 år. Så jeg var jo gjennom ganske mange ansettelser da, fysisk. Og det tenkte jeg, det tok jeg meg tid til. Men jeg gjorde også, det høres ut som trivialiteter i dag, men du vet, måten media fungerer på, er jo slik at de gjerne vil ha topplederen, både når det går bra og når det går dårlig. Så de er alltid interessert i å få et bilde. Den gang hadde vi det som kalles papiraviser og det som trykte magasiner. Så det var der det foregikk. Ja, sånn. Så jeg brukte veldig mye fotografi av morsomme situasjoner. Og jeg involverte alle ansatte, eller så mange ansatte jeg kunne. Så om vi skulle lage en pressemelding på en ny datamaskin, eller en ny matriseskriver, som det morsomste eksempelet, så sendte jeg alltid ved et morsomt bilde av da presentivt ikke meg selv, noen ganger meg selv, men alltid sammen med noen andre. Så det var litt stas å være med på disse bildene og se seg selv på trykk. Da dine fram. Ja, det som var signalet utad, var jo at vi er en morsom, ung, suksessfull gjeng som har innovative produkter og løsninger til markedet. Ingen vil skrive om matrisskriver, men de lager kanskje en liten omtale hvis det er et gøyalt bilde med. Ikke sant? Men det fungerte også innad ved at alle fikk være med. Alle fikk se seg selv på trykk. Ja. Og det er jo ting jeg har sagt til andre selskaper jeg har jobbet med senere år. Husk nå å involvere hele ledelsen i bildetakingen din. For jeg kan love deg at når du får en på trynet når det går gærent, så er det samme bildet de bruker av deg. Du går ned, du går opp, du går ned. Så få med de andre. Det er motiverende. Det er morsomt. Men pressen fungerte i hvert fall sånn. Den gjør vel for så vidt fortsatt det. Så der måtte man slåss litt for å få det til. Men det virket og var veldig motiverende. Men dette er jo egentlig en stor suksesshistorie den vi startet med. Har du opplevd at kulturen har jobbet imot det? Altså at det har gått skikkelig gærent på grunn av kultur? Det jeg tenkte den gangen da vi hyret inn et headhunterfirma til å finne et nytt lederskikt til å erstatte den gamle kulturen, og det var en skjellsettende opplevelse. Da fikk vi jo et nøye utvalg, mange kandidater, mange intervjuer, vi brukte profesjonelle aktører. Da lot jeg på en måte kontrollen gå til noen jeg presumptivt tenkte hadde bedre greie på det enn meg. Og da kom det jo opp til slutt, vi ansatte 3 ledere, og 2 av de var en katastrofe. Ja. Og kanskje ikke var det deres feil, men det var kanskje min manglende forståelse av det å på en måte la den eksisterende verden møte den verden vi kom fra med dere franskmenn. At ikke jeg forstod forskjellen på de 2 verdenene. Så du tenker at det var fint? Ja, her har vi en rekrutterer som kommer inn, og deres jobb må jo dette er litt sånn min kjernegreie da. Når du skal inn og gjøre noe for et selskap, så må du skjønne hvordan det selskapet funker. Gjør du ikke det, så har du ingen forutsetninger for å uttale det. Og det her ser vi gang på gang, spesielt i rekruttering. Folk kommer inn og sier, ja, men vi er så dyktige på prosessen, og vi vet alt om hvordan vi skal klare å finne de riktige menneskene og så videre. Men det handler jo ikke om å finne dem som har riktig erfaring. Det handler om å finne dem som passer inn. Nei, det var dyrt, og det kostet mye i form av tid og brente penger på å ansette feil. Så der husker jeg at magefølelsen fortalte meg at dette stemmer ikke, men jeg lot på en måte profesjonen og de presumptivt som hadde mer greie på den meg styre ballet, og det angrer jeg på.
ikke sant? Den Hva gangen. er læringen i dette? Nei, jeg tror læringen den er også veldig banal, men den heter jo at hvis magefølelsen sier at noe er galt, så er det gjerne galt. Og lytt til den, ikke sant? Så summen av intuisjon og erfaringer, den kan jo oppsummeres med det gode uttrykket magefølelse. Så det var faktisk det første store, liksom, fy fader altså. Dette her gikk jo ikke bare, det var ikke bare at det gikk, men det gikk veldig galt i tillegg. Fullstendig krasj. Så der lot jeg for mye av beslutninger og vurderingene legges til presumptivt de som kunne mene meg, men det kunne de altså ikke. Men jeg må jo ta skyld men at det ikke var nødvendigvis riktig for dere? Det kan ha vært uflaks, det kan være kombinasjon av mange årsaker, ikke sant? Men det var jo en feilvurdering. Altså, som toppleder da, så må jeg jo selvfølgelig ta ansvar for den. Og litt det der å slippe på når skal du la det slippe, når skal du stole på andre, når skal du holde deg fast ved din egne guts feeling. Det er jo selvfølgelig alle leders utfordring. Men du jobber med noe spennende i dag også, ja? Ja. Dere har jo gått ifra denne .global-greia, og så har dere konvertert selskapet noe. Ja. Er det en av de her store endringene som har kommet plutselig også? Det som var fascinerende, den startupen som jeg nå er tilbake igjen som daglig leder i noe, det lovte jeg meg selv for 20 år siden at jeg aldri skulle være. Så det er gøy å være tilbake i manesjen igjen. Det vi gjorde, det jeg fikk være med på, er det selskapet som heter .global, som er det eneste norske topplevel-registeret, som det heter, som da driver roten av internett med domenet .global, som da er et navn for de selskapene som ikke finner navn på .com, og som har globale ambisjoner. Ja, for .com har jo fungert som en global adresse. En global adresse med mange andre, men for en del år siden så frislapp ICANN, som er det organet som overstyrer internett, organisasjonen som gjør det, og lot markedet bestemme hva de nye domenenavnene skulle være. Så vi fikk da introdusert for eksempel .london, .berlin, .moskva, alle byer, store byer. Norske myndigheter sa nei til .oslo. Den utredningen der kan det være morsom å lese, for da forstod jeg ingenting. Og de store merkevarene, alle bilmerkene har registrert sitt eget topplevel-domene, og halvparten av de største selskapene i USA har gjort det. Så varemerkebeskyttelse, geografi, interesser. I hele tatt så ble det flere enn 1000 nye topplevel-domener. Også en del generiske, ikke-generiske, for eksempel .global, som kan brukes av alle. Mens .gay, for eksempel, er community. Så vi gikk inn i det med tanke på å hjelpe, etter med 20 års erfaring fra domeneindustrien, med Riksnett, Active24, som andre selskaper har jobbet med, så ville vi gjøre dette for å hjelpe norske bedrifter, for å ta sitt eget topplevel-domene. Men det var også rett og slett så eksotisk, og så det var veldig tungt. Så norske bedrifter så ikke sin besøkelsestid. Det er litt som da SAS i sin tid ikke ville registrere SAS.com, for de hadde ikke tro på internett. Så det var en historie for seg selv. Så det eneste selskapet... Nå flirer vi av dere, folkens. Vi håper dere ser på. Sånn var det nok for Kodak den gangen at folk sluttet å kjøpe film også. Jeg møtte jo en direktør som tok over etter Kodak gikk gærent. Altså, Kodak-historien er veldig enkel. Kodak de har jo drevet da med å lage disse filmene som vi puttet inn i kameraene før i tiden, som vi måtte levere inn og vente i ukesvis på å få tilbake. Og da så jo noen andre alle bildene dine før du fikk se dem selv. Og Kodak, de hadde en utviklingsavdeling som faktisk skapte det første varianten av det digitale kameraet. Og dette var en nyvinning. De skjønte at jo, dette er fremtiden. Men Kodak, de tjente pengene sine på å lage film. Og de tjente så mye penger på å lage film, så lenge, at selv om de så det at denne endringen kommer, så kunne de på en måte ikke slå av bryteren på fabrikken og hoppe ut i det ukjente, men nye. Og så ble de da hengende etter, og dette gikk jo veldig, veldig, veldig gærent. Og veldig fort. Og veldig fort. Det var jo snakk om bare måneder, og så var vi der. Ja, og dette som har skjedd med de nye domenene er faktisk en av de største endringene i internetts historie, men det er veldig få som har fått det med seg at det faktisk skjer. Men med .global så har vi nå levert over 40 000 registreringer. Dette er de dyreste domenene i verden, og en av de største, mest utbredte domenene i verden.
Men som jeg med et hjertesukk sa, av ulike årsaker, så har vi nå flyttet selskapet til Irland. Så det er ikke lenger et norsk selskap, og det er dessverre det som skjer med mange norske teknologigründerselskaper. Og dette går selvfølgelig på beskatnings... Det går på mange forhold, og det er vel en samtale her kanskje for kort til å kunne gå inn i. Men spin-offen da, dette var Cloudnames, som hjelper kunder med digitale strategier, lager nettsteder som konverterer til et bestemt formål, og hjelper organisasjoner og bedrifter med å få synlighet i digitale flater for riktig målgruppe på riktig flate. Så ambisjonen til Cloudnames var den tiden hvor vi ikke fikk med norsk næringsliv på at de burde registrere et nytt topplevel-domene. Så tenkte vi, hva gjør vi da? La oss lage Active24, som var et av de største selskapene i Europa, på å levere netthotelløsninger. Men lage det 100% skybasert, og legge det i skyen. Riktig. Ikke på fysiske datamaskiner, som man gjorde i viktige gamle dager for noen år siden. Det er jo en datamaskin. Det er bare noen andre sin datamaskin. Det er bare noen andres datamaskiner. Så det prosjektet da tok jeg over, og erfarte da at der hadde tiden løpt fra oss. Så vi la om strategien i fjor høst, og fokuserer nå på synlighet og digitale strategier for organisasjoner som ønsker å være synlige på nett på riktig måte. Og nå er vi jo egentlig inne på et relativt stort skifte. Det å jobbe med salg for 5 år siden kontra i dag, det kan jo ikke sammenlignes. Dessverre så opplever jeg veldig ofte når jeg kommer ut, at folk tenker jo at vi klarer å fortsette som før. Og heldige er dem som har sett lyset og så videre, og kommet over og forstått at her må vi slå salg og markedsføring sammen. Vi må bruke de plattformene vi har tilgjengelig, ikke sant? Til å finne folk som er interessert i å høre på det vi snakker om, kanskje kommunisere på en annen måte enn det vi har gjort tidligere. Det hjelper ikke å skrive god jul på melkekartongen, sånn som Tine gjorde før i tiden, og så kjøpte alle Tine. Nå er det jo det er andre mekanismer i spill. Det er dem dere løser da. Ja, jeg har en veldig enkel måte å se det der på. Jeg sier at hvis du ser på de store plattformeierne i dag, altså for 5 år siden så var det ett av de, Microsoft, som var blant verdens 5 største selskaper. De 4 andre var olje-, energi- og finansselskaper. Nå er det 5 plattformselskaper som er verdens 5 største. Det er liksom Amazon, Google, Facebook. Ja, de vet alt om oss. De sporer all trafikk på nett. Og de bruker innslag av kunstig intelligens og smarte algoritmer som gjør at de kan lage løsninger tilpasset det du er interessert i. Det er det som vi alle ser. For eksempel på Facebook. Hvis du har vært inne og gjort et søk på et eller annet, så popper det opp annonser for akkurat det du har vært å sitte og forfølge deg. Jeg skjønner kondomeriet er en av Norges dyktigste på akkurat. Der har du vært inne. Tydeligvis er jo det da, sitte på julegaver eller et eller annet. Men det som er spennende nå fremover er at de enorme datamengdene disse selskapene sammen med da 1000 eller 100 000 av partnere bearbeider med kunstig intelligens. Det gjør at de jobber ut fra en enkelt tese. Så kan det digitaliseres, kan det automatiseres, og kan det selvbetjenes. Ja, da lager vi en løsning som gjør nettopp det. Og det er den øvelsen som bør alle bedrifter og organisasjoner i Norge ta. Spørre seg selv i form av hvilke funksjoner de jobber med, eller hvilke oppgaver de løser. Kan det digitaliseres? Kan det automatiseres? Kan det selvbetjenes? Hvis ikke de gjør det, så kommer de andre å gjøre det. Ja? Og det er det som har skjedd som store deler av næringslivet i Norge har oppdaget nærmest over natten. Altså Facebook og Google var jo knappest oppe på agendaene i norske styrerom i de store mediehusene, før plutselig så hadde 2 milliarder annonseinntekter forsvunnet ut av landet. Hvorfor det? Jo, fordi Google og Facebook tilbød en tjeneste som var digital. Den kunne selvbetjenes, så den var automatisert. Og den virket mye bedre. Og så, året etter, så var det 3-4 milliarder. Og nå er det 5-6 milliarder som er borte fra det tradisjonelle reklamemarkedet i Norge. Ikke sant? Er det noen som... Altså, finnes det små og mellomstore bedrifter i dag som i det hele tatt tenker tanken på å bruke noe annet enn Google og Facebook? Det gjør det, og jeg sier at jeg snakker om for eksempel Facebook. Facebook er jo et sted å annonsere som er veldig effektivt, og kanskje det stedet du får mest igjen hvis du gjør det riktig. Jeg så et eksempel av meg stoppe der, fordi jeg så et eksempel i går på en som hadde hatt en annonse ute. Han hadde fått 165 000 visninger på den annonsen. Og det hadde kostet 2 kroner per visning. Det er jo helt hinsides kostnad. Det var jo ikke sånn før. Nå er jeg jo på et emne som jeg kan snakke lenge og bredt og vidt om. Poenget er jo at det som er fantastisk nå, er at hvis du gjør det riktig, så kan du få så mange ganger mer igjen for pengene i forhold til markedsføringen du kunne tidligere. Og du kan starte med nesten ingenting.
Og du kan gjøre det gratis til og med, så du veldig smart. Litt avhengig av hva du jobber med. Men jeg sier jo at når jeg snakker med bedrifter rundt om i ganske land, så sier jeg at det jo hyggelig om du annonserer lokalavisen. Hvis du vil støtte lokalavisen. Og for noen tilfeller så kan jo det å gjøre en annonse i en papir-lokalavis være veldig hensiktsmessig og virke bra. Sant? Men du bør vite hva du gjør. Og så bør du vite hvordan du kan bruke de digitale flatene som alternativ i forhold til kostnader. Og der det mange som ikke har bevisst forhold. Men da snakker vi lokale, små bedrifter. Da er jeg med på det. Men TV da. La oss ta TV som et eksempel i dag. Jeg har jo ikke TV-signal inn i huset mitt. Nei. Jeg har en internettlinje som tåler 6 brukere på Netflix samtidig som jeg laster opp en kjempefilm. Men det er jo akkurat det samme som har skjedd. Men det er jo det samme som har skjedd der. TV 2 gikk jo fra å være en veldrevet, lønnsom bedrift, og nærmest over natten gikk de med store underskudd og måtte gå til masseoppsigelser. Fordi forretningsmodellen deres ikke lenger fungerte. Årsaken til det var jo, som du sa, Netflix og de andre strømmetjenestene. Så det som er konsekvensen nå da, av å ikke gå gjennom interne rutiner og prosedyrer og se på hva vi kan digitalisere, det er at noen vil sannsynligvis tenke, se her har vi en bransje, de har ikke utviklet seg, men det er jo ikke vanskelig for oss å lage noe som er bedre enn dette. Er det det som skjer, og så blir man tatt på senga? Jeg har et annet eksempel som er kanskje enda mer skremmende. Jeg leser jo, som du har fått med deg mye, og man spår jo noe sånn som 40% konkurs i varehandelen i USA. Og så sier man det skjer jo ikke i Norge fordi vi er så annerledes i Norge enn det vi er i USA. Men det er vi ikke. Vi er skremmende mer like enn Norge enn USA. Jeg så jo til min store glede, eller rettere sagt, jeg så til min store glede at IKEA bestemte seg for å ikke bygge sitt varehussenter på Ski. Og vi har et småbruk på Hvaler, så vi kjører veldig mye mellom Oslo og Hvaler. Så tenkte jeg, alle menns over 50 år er veldig glad for å slippe å være med på IKEA og handle. Han har kjent tekstilavdelingen. Men vi går inn og vi går gjennom, og jeg har godt mot hver eneste gang. Og så kommer vi ned til tekstilavdelingen, og da kjenner jeg at jeg begynner å svette, og så får jeg vondt i hodet, og så mister jeg, tålmodigheten, og så sier jeg til konen nå må du bare gå videre. Kapitulere hver eneste gang. Men hva er det som skjedde? IKEA har jo forstått at det er ikke den måten vi kommer til å handle på fremover. Så de har jo nå en 3D-app hvor du kan laste ned og gjøre virtuell visning av møbler på din smarttelefon. Så det var konsekvensen. De er fremoverlent og fremoverskinn. Men det som er fascinerende er, jeg følger med på hva som skjer på den siden. Men hvem er det som kommer til meg, 11-åringen i hus? Hun kommer til meg, Jan, se her, sier hun. Så viser hun meg en app som heter Wish. Så spør jeg, hva er dette? Og jeg setter meg litt inn i det, og så finner jeg ut at det er jo da en som hoppet av Google i 2000. Og starter, og i realiteten det de gjør er å fallby alle de produktene vi kjøper som jo allerede er importert fra Kina. Men de gjør det til en 10% av prisen. Men det de har gjort, de har et brukergrensesnitt og en kjøpsflyt. Og en motivasjon, de kan alt om motivasjon, oppfølging. Altså det er en fest å bruke den appen til å handle. Altså de har vel en slogan som heter «Shopping made fun». Men det jeg synes var morsomt er jo at når Karen på 11 kommer og forteller meg og viser meg dette, jeg har ikke fått med meg, men hele skolen har det. Dette er jo den generasjonen som ikke vil gå og handle på Nille eller i de andre varehusene hvor de samme produserte produktene fra Kina er til kanskje 5 ganger eller 10 ganger prisen. Og dette her, jeg så et innslag på TV 2 streamet riktig nok, hvor de viste på posten. Og jeg kjente igjen mange av de pakkene, for jeg begynte å teste ut den appen nå. Du kjøper altså, og de viser opp, ja, nå må du sjekke ut verktøykassen din, så har de 500 verktøy for store gutter, eller telefonutstyr, eller droner, eller det har et vareutvalg som ikke ligner noen ting. Det koster nesten ingenting. Mange av produktene deres gis bort gratis, du betaler kun frakt. Så jeg tenkte, hvor er forretningsmodellen deres? Og så fant jeg ut at norske postverket i Norge er jo forpliktet til å sende varer som blir sendt fra Kina. Så kineserne betaler, hva er det, 8-9 kroner på en pakke. Så hvis du da velger et produkt gratis fra Wish, så betaler du kanskje 18 kroner i frakt da. Så da har de 8 kroner i margin til å levere deg alt mulig duppegreier som er... Dette vil jo komme i neste generasjon, tror jeg. Altså, vi ser jo at jeg har jo geek-appen, jeg handler 90% nett, vi handler dagligvare på nett, man kjøper klær på nett, det er jo helt naturlig. Men de som vokser opp nå med det tilbudet, altså jeg har jo vokst opp i en verden uten internett.
Eller en verden I hvert fall hvor det ikke var utbredt å ha det. Jeg fikk jo min første PC var en Commodore PC20, og når man på Windows 95 da begynte å virkelig bruke internett slik vi begynner å se internett I bruk I dag, men naturlig at det var en del nettsider og du kunne faktisk finne informasjon og så videre. Altså den reisen fra der til I dag har jo vært helt enorm. Men det vi ser nå jo at de menneskene som vokser opp med dagens situasjon, for dem det helt naturlig at de kan kjøpe en leke fra Kina til 20 kroner. Og så, det forventer, og vi må jo prøve å forstå da, hvilke forventninger de har, og klare å imøtekomme dem I årene fremover. Men det jeg tenker, hvis jeg drev I detaljhandelen I dag, så ville jeg tenkt, hva det jeg kan gjøre som gjør at jeg kan beholde de kundene I de lokalene jeg har? Hva det jeg har som fortrinn? For det vi møter nå, det en kunstig intelligens, styrt med selskap som villige til å investere hundrevis av millioner dollar for å bygge en kundelojalitet på å dumpe billige produkter fra Kina. Billige produkter fra Kina har vi jo hatt de siste 20 årene, så det jo ingen nyhet. Men hva det vi har da I Norge å møte det med? Vi må møte den kunstig intelligensen, de smarte algoritmene med noe, og antageligvis kan vi ikke klare å konkurrere med den algoritmen de allerede har, for de har investert så store penger I det. Men hva det den smarte motivasjonsmåten, hva det de gjør med de smarte algoritmene sine som vi kan erstatte, som ikke mulig å kopiere eller gjøre annerledes da? Og jeg tenker da, hva årsaken til at jeg skal ønske å gå innom IKEA på Ski, som ikke kommer, eller et stort kjøpesenter, eller en liten butikk I Bogstadveien? Hva det de kan gjøre smart, digitalt, uten å være en gigant med utspring fra Google? Altså, den øvelsen der må de begynne å ta ganske fort, eller så de utradert. Og her det en del muligheter I dag. Ja, selvfølgelig det masse muligheter. Så jeg sier jo ikke dette for å si at nå det kjørt, for det det ikke. Men de som sitter stille og ikke prøver å forstå teknologien, og nå sitter jeg med innsikt I en del styrerom hvor det foregår diskusjoner. Og det jo veldig bra å se at noen veldig fremoverlent og får med seg hva som skjer, men det skremmende mange som ikke gjør det. Og det går på kjernen I forretningsvirksomheten deres, og det handler om digitaliseringsprosesser da. Men derfor den enkle øvelsen, ikke sant? Å stille seg selv spørsmålet, kan det digitaliseres, kan det automatiseres, kan det selvbetjenes? Det vi holder på med nå, I alle funksjoner. Hvis du oppdager sånne I din core business, da må du gjøre noe med det. Ellers så kommer de andre rasene fra utsiden. Og så går det på det jeg tenker på, hva det kunstig intelligens ennå kommer til å ta en tid før den kan gjøre bedre enn oss. Og det jo det rent menneskelige. Altså, jeg synes jo det veldig hyggelig å treffe en selger I en forretning som vet hvem jeg Og som det klart at personalisering på nett. Netflix vet mer om meg og hvilke filmer jeg liker enn jeg gjør selv. Men det klart når jeg går inn I en forretning og jeg blir møtt med en som har en relasjon til meg, som kan snakke med meg, møte mennesker med meg, som charmerende, hyggelig, som jeg liker. Det mange strenger man kan spille på, som går på mellommenneskelige relasjoner. Det om dine preferanser. Ja. Min erfaring med Netflix jo at de har masse forslag til meg som jeg ikke overhodet interessert I. Men de algoritmene blir bedre og bedre og bedre. Ja, men det ikke, altså, og her tror jeg mange litt sånn redde for. Nå det 4. gangen telefonen ringer, og da det sikkert barnehagen. Nei, det var det ikke. Det var faktisk ikke interessant en gang. Nå vi jo på en måte der at verden I en stor endring. Vi må tilpasse oss den endringen. Og som du sier, man må se etter de områdene hvor man kan digitalisere noe for å være konkurransedyktig. Og konsekvensen av å velge å ikke gjøre det, det at sannsynligheten veldig stor for at noen andre kommer og bare tar den posisjonen, fordi den åpen. Altså I strategi så har vi alltid snakket om å lete etter det vi kaller white spots I markedet. Åpne områder hvor ingen har tatt en posisjon. Vi ser det med LinkedIn nå, ikke sant? Hvor folk kan komme inn og si dette har jeg lyst til å snakke om. Og fordi ingen andre gjør det, så blir de veldig fort, eller får de den rekkevidden de ønsker. Hvorvidt det varer eller ikke, handler jo litt om kvaliteten da. Men alle disse endringene jeg veldig opptatt av hvordan kan man kommunisere da, dette til en 40 år gammel virksomhetsleder med 20-30 ansatte, en liten da, virksomhet som kanskje har holdt på I 5-10 år, og ser det at oi, vi ikke digitalisert. Vi kan jo ikke bruke datamaskinen nesten gang. Hva skal de gjøre? Ja, det en veldig interessant problemstilling, fordi jeg tenker jo fra et perspektiv, nasjonalt perspektiv, fra det ekstreme futuristiske perspektivet. Hvis man skal lytte til sjefsfuturisten I Google, så mener jo han at innen 2030 så det så mye som 2 milliarder arbeidsplasser av de vi kjenner I dag borte. Og
hvilke nye arbeidsplasser det som kommer som følge av ny teknologi? Og kommer det like mange arbeidsplasser som de som forsvinner? Hvor mange sa det? En gang til. 2 milliarder av dagens arbeidsplasser forsvinner innen 2013. Vi er 7 milliarder på Jordkloden. Ja, det er helt vanvittig perspektivet. Det er helt hinsides perspektivet. Og andre sier jo at det er mye mindre. Men det jeg kan med visshet si er at veldig mange av de arbeidsplassene vi i dag har rundt oss ikke vil være der om ganske så få år. Og så er jo saken den at hvis man ser på ny teknologi, kunstig intelligens, altså alt det som skjer av ny teknologi, så kommer det til å skape veldig mange nye arbeidsplasser. Hvem er det som får de arbeidsplassene? Det vil jo være folk som forstår ny teknologi, og som ser styrken i hvordan man kan anvende ny teknologi i sin jobb. Og det jeg tenker er at fra et nasjonalt perspektiv så legger man opp til en ordning hvor man skal stå i arbeid til man er 70, mens næringslivet gjerne vil kaste deg ut når du er 45, eller hva det er, eller 52 eller 62 da. Mens vi sier at Norges nasjon trenger at folk står i arbeid, men vi ender jo opp i en situasjon kanskje hvor vi får et samfunn bestående av veldig mange som ikke står i jobb, eller fattige pensjonister som ikke har inntekter. Fordi man ikke har den digitale kompetansen. Fordi man ikke har den digitale kompetansen. Og da er det sånn, noen arbeidstakere sier, ja, men jeg gjør det bedriften forteller meg jeg skal gjøre. Og hvis bedriften ikke vet hva bedriften vil den ansatte skal gjøre, så skjer det jo ingenting. Mens min utfordring er jo å si at du må ta ansvar selv for digital selvledelse. Så hvis du har tenkt å stå i jobb mange år fremover, så du gir deg selv et rødt kort hvis ikke du setter deg inn i og forstår den massive teknologiske transformasjonen vi er på vei opp inn i. Så jeg tenker at er du vanlig ansatt i gåseøyne i en bedrift i dag, så må du stille deg spørsmål, hva kan jeg gjøre digitalt bedre for å utføre min funksjon i den jobben jeg har i dag? Hvordan kan jeg tenke annerledes på vegne av bedriften? Hvordan kan jeg løse dette bedre ved å tenke digitalt? Kan den jobben jeg gjør digitaliseres, automatiseres, selvbetjenes? Kan jeg finne noen smarte løsninger på å gjøre det? Tar du ansvar som arbeidstaker i en sånn situasjon, så er du med på å drive den digitale transformasjonen, og ikke minst sikre din egen arbeidsplass og kompetanse fremover. Men jeg tenker jo også at det er like relevant at arbeidstaker ser på å heve sin digitale kompetanse på et generelt grunnlag. Det å forstå hva er en server, ikke sant? Hvordan henger dette sammen? Hva betyr egentlig kunstig intelligens? Det er jo skumle spørsmål for noen, ikke sant? Hva er kunstig intelligens? Det høres ut som det kommer roboter og skal skyte oss, og noen er jo redd for det. Men vi er jo ikke i nærheten av å være der. Det handler jo om at vi har datamaskiner som i dag er programmert til å gjøre ting som er ganske smarte, eller oppleves smarte. Som for eksempel finne igjen et bilde, eller se på ting du har gjort før, og anta da hva du har lyst til å gjøre fremover, og så videre. Det er jo ikke vanskelige ting hvis man bare velger å investere litt tid i å lese noen artikler, være påskrudd og skjønne hva som skjer. Jeg sier jeg bruker i hvert fall 2, kanskje 3 timer daglig på å holde meg oppdatert på teknologi. En fordi jeg synes fagfeltet er veldig interessant, men også fordi jeg sier at du er nødt til å være så oppdatert for å følge med. Men jeg tenker at hvis du jobber i en bedrift i dag, og du ser, det er så enkelt som å, jeg sier test ut teknologien i praksis da. I mine foredrag så spør jeg gjerne publikum, hvor mange av dere som kjenner til blockchain-teknologi? Mange er det som handler i bitcoin. Og det er veldig få som, kjenner til blockchain, og 2, det er veldig få som handler i bitcoin. Selv det har vært mye snakk om bitcoin for tiden, og jeg sier ikke på noen måte at det er lurt å gjøre det. Men jeg sier at det å handle i bitcoin, det er veldig enkelt. Det er å laste noen apper og teste det ut. Så jeg har gjort det selv, bare for å prøve det. Og jeg sier at hvis du oppdager apper, hvis du har barn som oppdager ting, se hva de gjør. Følg med på hva den yngre generasjonen foretar seg. Har det relevans for meg og jobben min i dag? Hvis jeg hadde jobbet i en forretning i dag som solgte mye rimelige produkter fra Kina, for å ta det som eksempel igjen, og jeg hadde fått tilgang til den appen fra min 11-årige gamle datter, så hadde jeg satt meg grundig inn i hva den gjør, og hva som er bra med den, og hvorfor det fungerer så godt. Og så tenkt, kan vi gjøre noe lignende, eller kan vi lære av det? Er det noe vi kan endre hos oss? For det er lov å kopiere der ute, ikke sant? Selvfølgelig. Du gjør det som de andre gjør bra, det må du gjøre bare litt bedre. Og så må du tenke, hva er det vi har som fortrinn som ikke de kan kopiere? Vi sitter der de sitter, vi sitter her, vi er her. Vi har jo vært så heldige å få lov til å reservere litt tid hos deg i dag, og jeg ser tiden begynner å renne ut, og da er det viktig for meg å få lov til å stille et litt konkluderende spørsmål. Og det temaet som vi jobber med, og er veldig opptatt av, er jo bedriftskultur. Og det store spørsmålet mitt er jo, hvordan kan man gå fram for å skape en bedriftskultur internt, hvor det å tenke mer digitalt, og tenke fremover og se mulighetene som finnes i det digitale rommet,
Hvordan kan det bli en naturlig konsekvens? Hva kan lederne spesifikt gjøre for å oppfordre til at folk skal ta eierskap til en sånn type delingskultur internt, hvor vi snakker om ting og interessert? Hva tenker du? Ja, jeg tenker, altså, det høres jo ut som jeg snakker for min egen sykemor, men jeg sier for all del inviter inn folk fra utsiden som jobber med slike prosesser, som kommer med eksempler, opp for ansatte til å ta i bruk verktøy. For det fantastiske nå jo at verktøykassa, den blitt så stor. Det så mange verktøy du kan bruke. De koster ingenting å ta i bruk. De nærmest gratis. Utfordringen jo å gjøre et utvalg av hva som faktisk fungerer. Så da må man tillate et miljø hvor det lov å prøve og feile. Så liksom oppfordre. Mens den konservative måten å tenke på at vi har tatt i bruk et system, og det der vi skal holde oss. Vi vil ikke gjøre noen forstyrrelser, nå holder vi oss til det vi har begynt med, og fokusere på det. Men lage et klima hvor man oppfordrer til læring gjennom å teste ut ny teknologi i praksis. Så vi burde liksom da arrangere interne messer med ulike tilbydere av forskjellige tjenester, og la folk gå litt bananas. Jeg tenker at i den tiden vi i nå, så skjer det så store endringer i teknologier som får så enorme konsekvenser for våre liv fremover og arbeidsplassene fremover, at teknologi og forståelse av ny teknologi bør stå høyt på agendaen. Altså ikke bare på skoler og universiteter, men i arbeidslivet. Da må vi lage et klima hvor det å teste ut og følge med på nye ting i teknologiens verden bør elskes frem. Det klimaet bør man skape. Det helt fantastisk. Det skulle vi få lov til å være siste ord. Tusen takk, Jan, for at vi fikk hatt denne praten. Utrolig hyggelig takk for at jeg fikk komme. Dere har helt sikkert fått med dere noen fantastiske gode innspill her, og kanskje det beste av dem blir en digital dinosaur, og få et rødt kort, eller hive deg på bølgen og finne ut hva det som finnes der ute, hvordan henger ting sammen. Og du bedriftsleder og skal jobbe med å skape en kultur hvor dere klarer å henge med i tiden, så det samme rådet som gjelder. Vær interessert og få det med dere. Ønsker dere en riktig god dag videre. Takk for at dere kikket på, og selvfølgelig, vi snakkes.